Anders, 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 det er fredag! Det er det, og det er ikke hvilken som helst fredag heller, synes jeg. For se, vi har pyntet oss, og hvorfor har vi gjort det? Nei, det er jo selvfølgelig fordi det er delfinalen i morgen, men det er også fordi at ESC Norge under styreleder Mandy Pettersen nå har bikket 10.000 likes på Facebook og 11.000 følgere. Ja. Eller i hvert fall nesten 11.000. Det er verdt å feire. For to år siden så var vi 1.000 eller noe sånt nå. Eller ett år siden. Var vi, ja. I fjor under Grand Prix-sesongen startet så hadde vi litt i underkant av 2.000 følgere. Og siden i fjor så har da 8.000 nye følgere begynt å se på og følge med på kanalen vår. Og det er jo så stas. Men det er jo en tredje grunn, Anders, til at vi har pyntet oss i dag. For vi har jo fått stor fint besøk. Ja, det har vi. Og jeg synes jo Atle alltid er liksom så... Han, ja, altså, nå skal ikke jeg, altså, for å si det, når jeg ser meg i speilet, så er jeg av og til fornøyd og sier, ja, nei, men han Anders, jeg kan forholde meg til han, ja, jeg sender denne kroppen og dette ansiktet ut i verden med det smilet jeg har, og så skal du liksom møte Atle Pettersen, Mr. Beat for Beat, som kunne ha klippt ut fra en sånn motmodellmagasin, sånne karer som bare gjør at jeg føler meg, så jeg måtte i hvert fall gjøre noe med klesdrakten min, for jeg tror kanskje jeg slår Atle på hjemmebane når det gjelder sløyfe. Jeg vet ikke hva han har på seg. Men det er et forsøk på å konkurrere litt da. Ja, vi får se da. Kanskje det blir sløyfe, kanskje det blir gullboa glitter, vi vet ikke. Vi tar den inn i løsningen og ønsker han hjertelig velkommen, Atle Pettersen! Hattegenser! Hattegenser på en meter! Men du har det kuleste lokale i dag. Anders, jeg synes du er flott uansett. Det skal du vite. Tusen takk i like måte. Ja. Nei, vi feirer. Hver dag er en fest. Mm. Ja, og gratulerer med 10.000 likes. Det er jo milepæl, ja. Virkelig. Veldig. Ja, tenk at det finnes så mange Grand Prix-fans der ute. Ja, altså det overrasker meg ikke. Og flere må komme ut av Grand Prix-fans-skapet. Det er veldig mange som jeg vet sitter hjemme og tenker litt sånn, jeg føler ikke med på Grand Prix, men de vet. Grand Prix. Ja. Har du vært inn i det skapet, eller Atle? Nei, jeg har ikke det altså. Jeg elsker Grand Prix, jeg ser på hvert eneste år. Og det var jo ekstra stas i fjor da vi fikk bestilling om å lage Grand Prix spesial på Bit for Bit. Da var det jo virkelig bare å slå ut for og kose seg altså. Det var nydelig. Og det var jo morsomt at Blåsemafian, som nå er en av dine konkurrenter i finalen, var jo med i Beat for Beat og spilte en fantastisk Eurovision medley. Så dere skal jo møtes på scenen i hvert fall, eller backstage i hvert fall, på lørdag 20. februar. Det blir gøy. Ja, altså jeg føler jo at egentlig Grand Prix, litt på grunn av Beat for Beat-jobben, så føler jeg nok at det er jo en eneste stor sånn venners-venners-fest for meg. Fordi alle har vært innom på et eller annet tidspunkt, og Blåsemafian, som du nevner, har jo vært med meg på spillejobber og turné i mange, mange år. Så de gutta kjenner jeg jo kjempegodt. Og ja, så det er jo bare et nydelig kalas og en fin gjeng. Skulle du liksom slite litt med stemma i morgen eller på 20. og liksom du sliter litt med refrenget, så er du egentlig bare kjøre på og få noen andre til å ta refrenget. Altså, sånn som du gjør på Bit for Bit. Jeg setter opp mikrofonen, og skal det en eller annen annen. Ja, så du har jo masse triks fra Bit for Bit som kan hjelpe deg, tenker jeg. Det er litt sånn fun fact, faktisk. Det er gøy, fordi det fant jeg jo ut nå, på mandag, da artistene ble lansert. Fordi jeg har jo holdt på å produsere den låta, og så hadde jeg jo lyst til å lage liksom et litt sånn stort shout-kor og liksom mye vokal. Så da ringte jeg jo en av de flinkeste vokalistene jeg kjenner, Marianne Penta, og spurte om hun kunne komme og kore på låten. Yes. Så hvis de kunne høre, så kan hun bare steppe inn. Ja, men det er så bra. Hvem er det du har med det ellers? Hvem er det som har, på scenen? Altså, koristen er ikke på scenen, er det det? Nei. Nei. Jeg prøver å være litt sånn ballsy og kjører Ride and Solo på den scenen i morgen. Prøver å eie den helt alene, så får vi da se om jeg får til det. Men så koristen er ikke på scenen. Hun skal jo selvfølgelig ikke kore live på min låt i morgen. Hun har nok med sin egen entry. Ja. Men du, så mye trening som du har gjort i det siste, vi mistenker enten at det blir tredemølle på scenen, eller at du kommer til å danse, altså å være overalt.
Ja, tredemølle gjorde jo Sverige for et par år siden, så det jo en sånn greie, ikke sant? Det gjort, så det gjort. Men ja, det mye som gjort. Det jo hamsterhjul gjort, tredemølle gjort. Ja. Det du kan vurdere, jeg trente 2 uker for et par år siden, og da var jeg på sats, men som personlig trener aldri mer, men da gikk jeg og dyttet en sånn plog, inne på Sats Spektrum, dyttet den foran meg, og fra tilbake så to klog, og så la den på pinade t-shirt, og jeg gikk og dyttet en sånn jævla plog inne på senteret. Vet du hva jeg kaller den? Jeg kaller den for spytralla. Spytralla, du kjenner til den, så det kan du ta på scenen også. Ja, spytralla, kjør på. Nei, det er nok mer det siste, altså litt sånn hopp og sprett overalt, og så får vi se da om det henger på greip. Du skal danse i hvert fall, ja. Ja, det blir vel i hvert fall ett move. Ett move kan jeg garantere. Vi tar en titt i kommentarfeltet, for det begynner å komme litt der. Fortsett å sende inn kommentarer, hilsninger, spørsmål, så skal vi få lest opp til Atle mens han her. Det bare hyggelig. Heidi, hei, jeg gleder meg. Ja, det gjør jeg jo, Heidi. Jeg så spent. Altså, vi snakket jo litt innledningsvis før streamen begynte her, men det har vært altså en dag. Jeg har jo hatt første prøvene på scenen og fått sett lys og fått sett alt. Så det jo mye inntrykk å ta inn. Og så man jo, etter man har gjort prøvene, så går vi opp i en sånn viewing room hvor vi får se liksom opptreden. Og det har vært overveldende. Og, så jeg kjenner at det liksom nesten utslitt. Så, men det kommer nok en ny giv i morgen. Men når du da går opp i the viewing room og ser gjennom forestillingen, eller numret da, hva for gjennom hodet ditt når du så det? Hva var det første du tenkte? Det første jeg tenkte var, hvis jeg skal være helt ærlig, så tenkte jeg sånn, det kommer til å bli fett. Ja. Men jeg en sånn plagsom fyr som vil ha liksom stålkontroll, og det skal tweakes og lyse. Nei, lyset må litt mer sånn. Du må skru av det lyset, så må det lyset sånn, og da må kamera komme sånn, så ja, jeg tenkte sånn, det blir, men det var noen øyeblikk hvor jeg satt og så på, og jeg bare satt sånn, det blir så fint! Så deilig, ja, men du Mandy, det Atle sier der, det liker vi jo, for vi hadde en liten sånn runde nå sist mandag, hvor vi gikk gjennom sendingene så langt, og da, for å være ærlig tilbake, Atle, så snakker vi om det at vi syns kanskje at lyset i ansiktet på en del artister har blitt litt borte, så vi har ikke fått kontakt med fjeset deres, så jeg tenkte at det bra at vi har også på det. Ja, absolutt, og da er det ikke sikkert du nødvendigvis liker alt ved mitt nummer, fordi jeg vil jo ha det litt sånn mørkt og scary, eller ikke scary, men litt mystisk, og så kan man godt liksom blåse etterveis, underveis, men det er noe med... Vi liker det hvis det det som meningen, ikke sant? Men det litt sånn... Ja, så bra. Vi skal se at du der. Ja, selvfølgelig. Det blir ikke noe tvil om. Men det som du sier da, det er enormt små detaljer som kan gjøre en veldig, veldig stor forskjell, som kan ta et nummer fra å være liksom, ja, det var fint det, til å bli helt awesome. Så ja, det blir spennende. Jeg gleder meg. Hvordan ser du til kommentarfeltet, Mandy? Ja, nei, vi har fått spørsmål fra Venke her som lurer på om det blir noe pyro. Ja, altså jeg husker jo for 10 år siden, da var jeg med på X-Faktor, og da sprengte jeg jo det pyrobudsjettet til TV2. Så det klart. Du betaler på det lånet fortsatt? Jeg betaler på det lånet fortsatt. Nei, det er fare for at det blir litt grann, det liker jo at det kanskje må komme en flamme eller to i World on Fire, gjør det ikke det? Så liten han. Jo, synes det. Men så handler det også om å bruke det riktig, ikke sant? For å få den riktig ut av det, fordi man kan fyre masse flammer. Og det er kult det, men det er ikke sånn, lord, det var sykt. Så vi har jobbet litt i dag med å finne liksom de rette spotsa og gjøre det på den riktige måten, sånn at det får full effekt da. Det er gøy å høre om den jobbingen bak, synes jeg. Ja, og det jo det som jeg synes er interessant, er jo sånn, det er jo alltid, man legger jo alltid liksom hodet på hoggestabben når man skal være med på noe sånt. Folk skal mene om låta, folk skal mene om hvordan du synger, hvordan du ser ut, hva du har på deg, allskins. Men det er liksom, det er
timesvis altså, med arbeid i alle ledd. En ting vi som artister og skal gjøre vår greie, men altså bare de folka som sitter og programmerer for eksempel det gulvet som gjør alskens mulig rare greier. Altså det en så vill jobb at man vil ikke tro hvor mange timer det tar. Der tror jeg faktisk opp til 5 forskjellige firmaer som inne for å kunne komme igjennom jobben. Da. Så det liksom... Det timesvis som legges ned for å prøve å skape noe gøy for det norske folk. Da. Hvis du vinner MGP, vil det være din største opplevelse til nå i karriere, lurer Knut Olav på? Ja, 100%. Altså, uten tvil. Og det liksom... Altså, det å vinne Grand Prix og skulle få lov, og kanskje få lov til å representere Norge i Eurovision det den største æren man kan få innenfor musikk, synes jeg. Det på en måte, det OL og Eurovision. Det liksom, det det største du kan gjøre, så 100% absolutt et karrierehøydepunkt hvis jeg skulle være så heldig å stikke av med den seieren. Ja, men nå ble jeg veldig rett i ryggen, kjente jeg, som Grand Prix-fan, veldig sånn. Jo, men det jo det. Ja, for jeg helt enig. Og det liksom, det hele Europas øyne følger med, og den på en måte, det samlingspunktet det da. Fordi, som vi snakket om innledningsvis her, med folk som Eurovision-fans, skapfans, altså folk bryr seg når man skal ut og representere Norge i Europa. Det stort. Ja, det jo fortsatt program i verden som musikkshow som ses av flest, liksom. Det kommer man ikke bort fra, så du har jo en glimrende mulighet til, om en ikke vinner, så har du mulighet til å vise låta si for veldig mange, så det jo litt dumt, synes jeg, hvis artister i bransjen ikke bruker den sjansen til å få vise seg fram. Ja, altså, nå som jeg endelig har turt å ta steg opp, det skummelt også. Det skummelt. Jeg har følt at jeg må på en måte være klar. Men nå, hvis jeg får det, skal jeg være hvert år, jeg. Hvert år. Ok. Du og Jan Teigen. Jeg ser det rommet du sitter i, så kult rom. Hva slags rom du sitter i, egentlig? Nå sitter jeg kan jo vise litt, da. Nå sitter jeg altså i studio mitt. Det jo her låta laget og produsert og alt. Så her har jeg noe, man har jo alltid sånn bakut på veggen, så man har noen litt sånn skryte... Ja. Så har vi noen ekspopper og noen gullplater her. Og så ser jo arbeidsplassen, nå står ikke de skjermene på, men det ser sånn ut. Har noen gullplater her, har du hørt? Det en, da. Jeg har bare en. Ja, men det riktig. Jeg har noen gullplater, ja. Spillmannprisen har jeg lagret borti der. Ja, det ligger og henger noe greier opp. Nei, så her sitter jeg og jobber og lager musikk og koser meg. Det så gøy at du så hansom. Jeg tenker, i gamle dager var det veldig populært, ikke i gamle dager, det fortsatt populært, det ikke meningen å si noe gærent om det, men singer-songwriters, de hadde gitar, jeg vet at du spiller også gitar, eller piano, så lagde de sanger. Og så tenker jeg, du i den gamle tradisjonen som lager sangene selv, du sitter i studio ditt, og du hands-on, for hvis du ser på krediteringslista, så står det at du har produsert låta selv, og du sitter programmert dette her, så det din låt da, fra din sjel og ditt hjerte, det et tøft. Ja, og derfor betyr det på en måte ekstra mye også, og ikke minst ekstra skummelt. Så nei, det har liksom vært viktig for meg at hvis jeg først skal være med, så skal jeg være med hele meg og gjøre på en måte så godt som jeg kan, og det skal representere på en måte alt jeg kan innenfor på en måte, hele aspektet. Da. Ikke bare å stå på scenen og synge, men lage showet, produsere låta, på en måte gjøre hele pakka. Da. Det ikke litt deilig som musikknerd som sitter i studio, produserer, spiller gitar, skriver låter, ringer korister, holder på? Å få lov til å vise frem dette, og ikke misforstå meg rett, og ikke bare være programleder, og skal vi danse, Atle, men nå liksom, du sa ja. Før vi begynte at du kan sitte 12-13 timer etter studio, du, og lage ja. Musikk, ikke sant? Så du er jo litt sånn musikknerd også, du jo ikke bare sånn happy. Ja. Kjempenerd, og det jo mange som, altså, det jo de fleste de siste årene, så tenker jo nok folk på meg som programleder, av naturlige årsaker. Jeg har stått i gullrekka i nesten 5 år, og på en måte hatt et kjempestort publikum der. Men det jo en veldig liten del av mitt arbeidsår.
Jeg står jo i hovedsak på scenen, så derfor det også ekstra viktig for meg nå med Grand Prix, på en måte det å ta tilbake liksom, artistbiten av karrieren min, da, og musikeren, ikke minst. Fordi det jo det jeg er. Og så ja, det utrolig viktig for meg da, på en måte kunne, ja, og det som du sier, å kunne på en måte vise hele meg da, i en låt og i en opptreden, og så, ja. Hva skjer i kontakt? Det skjer masse, så vi må nesten få litt tid til den også, men nå jo du heldig at du ikke konkurrerer i morgen, men i finalen konkurrerer du, og nå jeg lurer på, hvem blir den største konkurrenten din i finalen? Ja, så akkurat nå, så det så mange store konkurrenter, synes jeg. Det et veldig, veldig sterkt hit til nå. Jeg synes det vanskelig å plukke ut liksom en, fordi at sånn som jeg ser det, så det ikke opplagt hvilken vei det skal gå. Ja, Keino har vunnet før, men det nødvendigvis ikke opplagt at de skal hente den i år igjen, når man ser på alle de andre som med. Så... Ja, hva skal man si? Det sånn, jeg liker jo egentlig veldig godt alle låtene. Jeg synes det mye bra låter. Jeg tror at sånn, man skal ikke undervurdere liksom, mer ukjent artist som Blåsemafian. For de har noe ekstremt kule greier på gang. Og de flinke til å mobilisere. Virkelig. Emmy ung og up and coming og ruler på TikTok liksom. Altså jeg vet ikke hva TikTok jeg har blitt for gammel liksom. Så det er jeg er på TikTok. Ja. Er det gøy? Burde jeg joine deg? Jeg hadde en video som ble sett av 12.000 mennesker, det ganske stolt av. Det var da Jahn Teigen døde, så lagde jeg et hopp, splitt hopp, det var egentlig nesten det eneste jeg gjorde, og så var det Jump for Jahn, som var hashtaggen Jump for Jahn, hvor jeg oppfordret andre til å hoppe et splitt hopp. Den ble sett av 12.000 mennesker, det var gøy. Ellers så var jeg nede i sånn 50, som ser en sånn dukke som jeg spiller med. Ja, jeg skal sjekke det skal komme på TikTok. Men for å trekke det tilbake til spørsmålet, så jeg synes det et sterkt hit. Det mye sterke låter, det mye sterke personligheter, og det liksom, jeg synes at til nå så har på en måte alle actene ganske sterk identitet også. Så det vanskelig å liksom plukke liksom hjem, som opplagt i hvert fall for meg. Ja, jeg tror vi kjenner litt på det. Selvfølgelig. Men jeg tror vi kjenner litt på det samme, Anders, at vi synes det litt vanskelig å sitte og vurdere uke for uke, for det mye bra låter. Ja, og så begynner jeg, og så øver jeg meg på å nullstille meg, for det synes jeg skylder Atle, jeg synes vi skylder det Kim, jeg synes vi skylder alle som skal opptre i morgen, at vi stiller med åpent sinn og glemmer litt det som har vært, og liksom, nå er det noen nye favoritter. Og der så det vanskelig liksom, å holde fast, for jeg synes at hvert år, men hver uke, så kommer det en ny vinner, liksom. Og det jo kult at det virkelig gamet øppes, og at det skal jo være et sterkt hit. Det jo det beste. Da lager man den beste underholdningen for folket, og så blir det spennende. Det jo kjedelig hvis det hadde vært sånn, ja, men det blir jo han eller hun eller de. Det jo alt annet der som ikke noe å snakke om. Jeg tror jo som for eksempel det blir spennende, nå leste jeg en sak om at for eksempel Stavanger-kandidatene mest sannsynlig kommer til å synge på engelsk i finalen, og det igjen, ikke sant, så det sånn, det fort å avskrive folk fordi nei, men de synger på norsk, så det kanskje ikke så lurt å sende, men jeg tror at når du får den låta der også på, jeg synes den fantastisk på norsk, det må jeg virkelig si, men når du får den på engelsk og de skal, jeg hører Who I Am, og det bare det kommer vi sterkt jo, så ja, blir mer isk, enda mer isk inspirert på engelsk. Og det har jo vært, vi har jo hatt suksess med å sende det til Eurovision fra Norge før, vi har jo det. Kirsti lurer på om du synes det blir nok prøver. Det en ting vi har diskutert litt nå for de foregående ukene, for det går jo litt sånn samlebånd disse semifinaleukene. Føler du at du har fått øvd nok på scenen og at du begynner å bli klar for noen dager? Ja, altså det jo
Nå det selvfølgelig også ikke sant, ekstra utfordrende med en pandemi som gjør at det vrient, og du må jo nesten stå i kø på utsøk, sant? Du får ikke slippe inn, for nå det for mye folk inne, så nå må du vente litt, og da, ikke sant? Så altså, jeg skulle jo gjerne hatt prøver siden juni, og bare virkelig tweaka det, men jeg skjønner at kanskje budsjettet ikke helt strekker til til det. Så det kunne nok i forhold til delfinalene, så hadde det nok ikke gjort noe med en ekstra prøvedag, men igjen så handler det også om at hvis man har, for min egen del, så har jeg i hvert fall vært ganske sånn engasjert i hvordan showet skal se ut, og hvordan jeg vil at det skal bli, og sendt over hvert det her som plagsom fyr, ikke sant? Jeg sender sånne der moodboards og bilder til folkene mitt på natta, og bare plutselig kommer jeg på sånn, du, kunne det har vært fett hvis det var sånn og sånn og sånn. Så jeg har jo liksom mappet ut ganske mye, som gjør at når alle har fått informasjonen, så er det liksom, går det fort å sette det sammen. Men hvis ideene ikke er så tydelige, så skjønner jeg at folk kanskje skulle ønske at det var flere prøver, eller mer prøver. Men sånn jeg skjønte, så er det jo mer inn mot finalen for å liksom virkelig øppe gamet enda mer. Så sånn sett så tenker jeg at det også er litt fint at altså, alle delfinalistene som skal prøve å kvalifisere seg stiller jo for så vidt likt. Og så får de også muligheten til å liksom virkelig øppe gamet, som alle oss andre også, inn mot finalen. Og jeg synes at sånn, for alles del så skal showet, det skal skrus til litt til finalen. Sånn, altså, det bør være bedre sånn, uansett. Ikke at det dårlig nå, men det dårlig. Nei, ja. Nei, og sånn gjorde de det i fjor, og da var det jo da flyttet de jo til Trondheim Spektrum med 8800 publikummere, men også ja. I år har jo Stig Karlsen lovt at det skal være en synlig forskjell på delfinalene og finalen, så det gleder ja, oss alle. Det må det være. Så det sånn jeg skjønte nå, så er det enda mer flere prøver da i finaleuka, så det blir spennende det. Så har du fått en hilsen fra Sinsens ungdomskorps, som ønsker deg lykke til i morgen. Det er hyggelig, vet du. Sinsen, det er ikke bare Blåsemafian som har gode connections i korpsmiljøet. Jeg har spilt masse med Sinsen ungdomskorps, og det er hyggelig å høre. Og så har vi da noen som lurer på musikkprogrammet du bruker, for de holder på med musikkproduksjon selv. Jeg bruker et program som heter Cubase, som på en måte har blitt min favoritt, men... jeg har også brukt programmer som Logic og Nuendo faktisk. Det er ganske likt Cubase da. Men Cubase, nå har vel Cubase 10 kommet. Jeg bruker fortsatt 9 da, men ja, jeg synes det digg. Det veldig godt på liksom, vokalproduksjon, mye gode muligheter. Låta til Equinox heter den som heter Bones. Den produsert på Cubase og er en av de kuleste produserte låtene i Eurovision-historien. Nei, ikke sant. Jeg noterer det ned her. Og så har vi Bård med oss fra Trønderklem fra København, som lurer på om det blir noen sjanse for at du flekser tattisene på TV-en i morgen. Ja, det fælt å si det, men jeg har ikke tenkt det, men jeg har tenkt på at det kanskje er for lite tattis. Sminke det opp etter halsen eller noe. Kanskje jeg må ta noe grep. Kanskje vi skal kjøre en sånn Emily, Michael Jackson-vibe, og så bare rive kjorta på slutten. Ja, du gjør det. Send et moodboard til produksjonen i natt. Vær I natt, ja. Ja, det kan det fort være at jeg finner på å gjøre. Spørsmål fra Venke som sier, hvis du ikke vinner i år, kan du please komme tilbake neste år med en rockelåt? Ja, det kan jeg gjøre. Ja, så enkelt var det, Venke. Ja, men tenker du, for det var noen som ønsket seg litt mer rock fra deg, kanskje fordi de forbandt deg med det, men jeg tenker at det ikke noe overraskende at du har gitt ut juleplater, du har gitt ut mye forskjellig i mellomtiden her, så, men har du liksom, så du er åpen for å gjøre rockeatel igjen? Ja, altså jeg er åpen for alt som er gøy, ja. Og det er derfor jeg driver med musikk, fordi jeg ikke liker å på en måte, jeg klarer ikke å låse meg til en ting. Jeg husker første gang jeg det var lørdag av julemorgen på NRK, så var det et program som sa at liksom, da måtte du sitte på kontor i 3 måneder først. Det var ikke noe for meg. Så det er derfor jeg driver med musikk, for jeg elsker den allsidigheten og mulighetene til å gjøre hva som helst. Så
Ja, så hvis jeg finner en bra rockelåt ned i baggen her, liksom, så er jeg ikke fremmed for å dra frem det igjen på noe som helst måte. Så, ja. Eller kanskje vi får se rap, for jeg ser Big Daddy Karsten er innom og sier bang, bang, gleder meg til å se. Åh, Big Daddy, vet du. Det var altså en fet låt for en fet film. Helt konge. Og så lurer Rasmus på om det blir ny sesong av Bit for Bit. Ja, det vet jeg faktisk ikke akkurat nå. Altså, vi har ikke fått beskjed om at vi på en måte er lagt på is for alltid, men vi har fått beskjed om at det er en liten pause nå, så... jeg vet ikke, men ja, det skal vel bli det, men jeg vet ikke når. Og så har vi da DJ Starve, som lurer på om du har en favoritt blant morgendagens låter. Og da kan vi kanskje snakke om Delfinal-låten, og ikke nødvendigvis din egen, bare akkurat der, om du har en. Ja. Jeg synes i morgen, så... Ja, igjen da, sånn apropos finalen og alt, så er det jo ganske åpent. Og i morgen er det i hvert fall en sånn dag hvor jeg bare virkelig, det er på vennefest. Det er jo kjenner alle. Jeg synes Kim synger altså så bra at det er dumt. Han er sånn vokalist som gjør at jeg ikke har lyst til å slutte å synge. For noen er bare sånn, åja, men det skal være så bra. Nei, men det er greit. Ja. Da. Ja, nei, jeg kvitterer ut det, altså jeg så spent, jeg spent på alle låtene, men at Rune Rudberg og Dag Ingebrigtsen greier dette her, det tror jeg den ganske, tror den ligger et range som de fikser lett, men den låten til Kim, altså det krever at du har sovet litt den natta, og at du har tatt ditt rå egg eller blåst i den flaska med surdøy, eller hvordan du varmer opp stemma di, altså, fordi den, det ikke bare å gå på scenen og bare gjøre den låten, altså til Kim. Nei, det ikke det. Nei, og så synes jeg at den låta til Royane er fet. Men jeg, hvis jeg skal være helt ærlig, så den låta som på en måte traff mitt melodispråk mest, var Marianne Penta og Mikkel Gaup. Og Samenes nasjonaldag. Ja, det er jo på en måte... Det er nydelig. Så, jeg er kanskje litt grann innabil også, da, siden Marianne har vært inne og gjort det til på min. Men nei, jeg er veldig spent. Men den traff nok meg mest, ja, den låta. Ja. Anders, har du noe mer på hjertet? Du så lurt. Jeg bare lurte på om det var flere på kommentarfeltet, men så har vi begynt å komme oss gjennom. Nei, men Atle, vi nærmer oss liksom litt slutten nå, det er veldig hyggelig. Jeg bare lurer litt på, hva gjør du nå resten av kvelden og natta for å... Fordi du sa jo selv at du kan bli sittende oppe og lage nye låter hver natt, men du gjør ikke det i natt. Nei, nå har jeg ikke... Jeg dro hjemmefra klokka 9 i dag tidlig, så har ikke vært hjemme enda, så jeg tror kanskje kona er litt interessert at jeg kommer hjem. Men nei, jeg tar det jo egentlig ganske sånn med knusende ro alltid, egentlig. Nerver og sånn, for min del handler jo stort sett om forberedelser. Så hvis jeg er godt nok forberedt, og det ikke er noen variabler på en måte som kan gå galt, så forholder jeg meg ganske rolig. Så jeg tenker at i kveld så skal jeg unne meg kanskje litt smågodt, kanskje noen pizza. Og så er det viktigste av alt er jo å få nok søvn. Det er på en måte det som avgjør om systemet funker som det skal, da, hva gjelder synging. Men du sa det var hjemme, altså er studio ditt, bor du i Oslo? Er studio i Oslo, eller hvor ja, er du? Ja, nå er jeg på Majorstua i Oslo, ja. Og så bor jeg da nede i Bjørvika, som det så pent heter, ja, i Oslo. Så... Det er gangavstand, så det er lett å komme seg hjem til kona. Ja, ja det er det. Det er det. Ja. Yes, da ser det som roer seg ned i kommentarfeltet også. Nå har du fått kommet igjennom mange, da. Ja, det har vi. Veldig gode spørsmål, synes jeg. Det var gøy å svare på. Og veldig digg sånn, fora opplegg det her, må jeg si. Hvor det er, liksom, det er rom for at man bare preiker. For det synes jeg er litt sånn... slitsomt noen ganger med veldig mange andre typer intervjuer at hvis du skal på, liksom, skal på 9-timen så har du 45 sekunder så mener du noe voldsomt smart det må være on point og på P4 så har du 20 så å på en måte ha en sånn engasjert gjeng som dere som oppriktig bryr seg og som man kan snakke litt sånn gå litt,
lite mer I dybden da och nerde lite. Det syns jag är deilig. Jag liker att nerde lite. Och det är ju det som är så fint med de nya formaten som du säger alltså vi har ju nog förpliktelse till att träffa massorna. Vi ska träffa de som gider och se detta här och det är ju som tusener som ser på detta om inte nå så I löp av ett dygn eller så det är ju folk liker faktiskt att man går lite I dybden av till tror jag. Så det kan ju andra ta till sig också. Absolut. Og det jo det vi skal gjøre nå etter vi har rundet med datum. Da skal vi sitte og synse, så du får jo følge med, for da skal jo flere I teamet vårt sitte og synse blant annet om låta di, og hva de synes om den, så da blir det litt sånn, hvordan går det? Ja, det blir spennende. Men, ja, det orker jeg ikke høre på, skjønner du? Nei, det blir litt skummelt. Det er faktisk interessant da, sånn fra et sånn artistperspektiv, fordi jeg en av de som, jeg oppsøker aldri på en måte, vad folk måtte mene. Fordi jeg vet at jeg en sånn fyr, at hvis jeg leser en litt negativ kommentar, så går det, altså man, alle sier jo sånn, jeg bryr meg ikke noe om anmeldelser, jeg. Da skal jeg love det alle gjør. Vi bryr oss sjukt mye, faktisk. Det tok meg, unnskyld, Anders. Ja, nei. Jeg skal bare si at jeg jobber jo som motivator og reiser rundt og holder som motivasjonsforedrag og sånt, og det liksom det dummeste en gjør, det jo dagen før en sånn prestasjon, det å gå inn og se hva andre mener om hva som helst, for du står for dette, det ditt fokus, det er du som sjefen, så du skal bare levere dette, og mer får ikke du gjort, liksom, så det jo bare å kjøre på, så det jo bra. Så dere får kose dere med synsvinkel, så spiser jeg noe opp. Jeg skal ikke synse, så jeg skal trekke noe opp. Jeg får bare krysse fingrene og ønske lykke til. Ja. Så får du bare nyte hvert eneste sekund på scenen I morgen, og prøve å tenke på at vi sitter her hjemme og følger med, da, selv om vi ikke I salen. Ja, det godt å høre. Jeg skal kose meg, så skal jeg gjøre mitt aller beste for å bidra med å skape litt show og moro og glede og engasjement I denne ellers litt sånn triste tiden. Så jeg gleder meg. Hils Bjørvika. Ja, jeg skal gjøre det. Tusen takk for at du kom innom oss, Atle. Takk for meg. Og du verden, Anders, det jo så hyggelig med så koselig besøk. Ja. Altså, så blir jeg jo veldig glad for, det jo noen litt sånn ultra-ortodoxe musikere, gjerne med fortsatt med langt hår og skinnjakke og cowboy boots, som hevder at for å være musiker, så må du spille på gitaren, og så må du spille piano, og så må du lage sangene dine der, ikke sant? Der da du musiker, når du lager det selv. Men så tenker jeg Atle, han som jeg sa, han sitter I dette studioet sitt 12-13 timer og nerder med musikk, har sitt eget studio, og han spiller gitar og piano, han også. Jeg synes det så nydelig at det med musikanter I MGP som lager låta seg selv, står for låta seg, og nei, det bare det krysset I boka for meg altså. Helt enig. Men du, Anders, nå skal jeg først oppfordre dere som sitter og ser på. Vær så snill, bli med oss videre, for nå skal vi straks ta inn en del teammedlemmer her som skal være med, blant annet å feire litt at vi har nådd 10 000 likes og følgere på Facebook. Men de skal også gå gjennom delfinalelåtene, nå som vi har hatt nesten en uke på oss, og høre på de og bli kjent med de. Og så skal vi selvfølgelig synse litt om låta til Atle, selv om man kanskje ikke tør å høre på. Så vi vil gjerne ha dere med I kommentarfeltet. Det var veldig hyggelig på mandag, for det setter vi så pris på, Anders, med alle de kommentarene og det at vi kan snakke med de som ser på. Det koselig. Ja, veldig. Mm. Absolutt. Men da tenker jeg at jeg sier tusen hjertelig takk for en hyggelig prat, Anders. I like måte, og så gleder vi oss til I morgen. Ja, dette blir veldig bra I morgen også det. Da det en delfinale og en finale igjen, så har vi valgt representanter Rotterdam, og det gleder vi oss til. Og vi må ikke glemme den gode nyheten som kom denne gangen, og det at I hvert fall så har ikke EBU bestemt seg for det liksom det kjedeligste alternativet. De går foreløpig for det som heter alternativ B, og det betyr at det blir Eurovision, sannsynligvis med noe publikum I salen, men med god avstand. Det blir ikke som du pleier, men det er liksom det alternativet de går for akkurat nå I hvert fall. Så det ikke noe som tyder akkurat nå på at det blir kun digitalt eller noe sånt. Og de går for et arrangement på scenen I Rotterdam akkurat nå I hvert fall. Så det kan vi glede oss over. Mm. Nei, og det jo altså kjempebra. Og vi har vel hele tiden innsett at det ville bli vanskelig med en vanlig Eurovision, men at vi får noe I det hele tatt I år, det synes jeg deilig. For vi så jo at det ble stemning av det vi fikk I fjor også, selv om det ble en slags nødløsning.
Ja da, så det, da kan vi glede oss over det. Noen skal reise til Rotterdam, eller i hvert fall skal vi sende, eller i verste fall skal vi sende en digital innspilling til Rotterdam, men jeg tror faktisk at artisten skal reise ned dit. Det tror jeg de får til. Vi får håpe på det. Det hadde vært gøy for de som vinner i hvert fall. Yes, da ser jeg... Kost dere med vurderingen deres. Ja. Tusen takk for det, og en riktig fin Grand Prix helg, Anders. Vi snakkes igjen på mandag. Det gjør vi. Ha det. Ha det. Og med det dere, så det klart for å ønske inn Christian, hjertelig velkommen. Anita, velkommen skal du være. Heidi, velkommen. Og André, velkommen til deg. Hey! Folken har 10.000 likes, altså, ha! Yeah! Oi. Topp, topp stemning. Men nå, let's get down to business. Jeg vet vi skulle vært en femte mann her også, men vi får se om den dukker opp etter hvert. Vi skal ikke drøye, for jeg tipper vi har mye å snakke om. Vi går rett løs på første låt fra morgendagens delfinale, og vi skal synse om Landeveiens helter, alt det der. André, hva syns du om alt det der? Altså, det en låt i en sjanger som ikke jeg egentlig så begeistret i, men jeg begynner å like låten mer og mer, men det nok en låt som jeg kunne hørt på i et festlig lag, og nytt og i bakgrunnen, altså, bevege meg litt til og sånt. Det nok ikke den låten jeg liksom tar med meg i Spotify litt av videre og tenker at, det var en veldig bra låt fra det året. Men jeg synes det var en helt grei låt, og jeg liker den bedre og bedre, og jeg tror den kommer veldig bra live, rett og slett. Ja. Da rekker vi ikke å komme lenger enn det, før vi hadde med oss Knut Olav her, så vi slenger han inn før vi kommer videre på runden. Hei, Knut Olav! Hei! Hei, litt vanskelig å se deg med det lyset bak deg, men det går kanskje greit. Yes! Vi har nettopp begynt å synse om Landeveiens helter, alt det der, og neste dame ut, det får være Heidi. Dette var en låt som jeg egentlig på forhånd tenkte at nei, den kommer jeg ikke til å like. Litt sånn forutinntatthet, men første gang jeg hørte den, så var det bare oi, dette var moro! Her var det fest! Nå skal vi på lokalet! Og det var så gøy å høre den, og teksten har jo litt, grann, litt dyp betydning også. Så, og de har jo fantastiske stemmer alle fire. Det er jo så morsomt å høre dem sammen. Jeg synes det passer veldig godt sammen de gutta der. Eller mannfolka kan man vel kanskje heller kalle dem. Kanskje mer på begynnelsen. Så, ja, kanskje godt voksne mannfolk. Det er jo ikke et boyband, det er jo et manband. Så. Ja. Nei, jeg må si det at jeg har gått og nynna på alt det der nesten hele uka. Og ble litt overrasket av meg selv, egentlig. Men faktisk, den innenfor, den på spillelista, og jeg tror jeg kommer til å sitte og trampe takta rimelig bra i morgen. Jeg veldig spent på å se sceneshowet, om det blir litt sånn, eller om det kanskje blir litt mer sånn på lokale, som du sier da, Heidi. Ja. Anita, du klar for å dra på fest på lokale? Ja, klar for en fest generelt i disse dager. Jeg har så lyst på fest. Men litt sånn som Heidi, så ble jeg litt... Når jeg først fikk presentert låta og gutta, så tenkte jeg skeptisk. Det her er nok ikke noe for meg. Men den er jo utrolig fengende. Og de folka sammen tror jeg kommer til å ha en del charm, og jeg tror at det her kommer til å fenge veldig mange av tantene rundt omkring. Bygdetantene, og det tror jeg. Jeg tror den har bredere appell enn hva man kanskje tenker i utgangspunktet. Det er veldig spennende å se. Fengende låt. Kristian, du bor jo på Bøgda. Hva synes du om dette her? Nei, det er jo litt som jeg har vært inn på tidligere. Da. Når man er trønder, så er man glad i en fest på lokalet. Nei, jeg synes den låta her... Jeg var kanskje også litt sånn, hadde litt forinntatte meninger kanskje til å begynne med. Jeg tenkte, ok, skal de være med? Den sammensetningen var kanskje noe jeg kanskje for meg i MGP-sammenheng. Men så hørte jeg låten, og den var overraskende fengende. Jeg ble fengt. Så tenkte jeg, ja, det her ser jeg faktisk for meg på en fest.
det her tror jeg blir så gærlig som det jeg hadde sett for meg til å begynne med, da. Så jeg gleder meg litt til å se hva de får til på scenen da. Mm, det gjør jeg. Knut Olav, du jo også fra bygda, kan vi vel si. Hva synes du? Ja, jo. Ja, jo. Jeg er fra Molde, men jeg bor nå på bygda. Ja, jeg bor nå i Trøndelag nå da. Men jo, nei, jeg ble veldig, veldig glad egentlig når jeg hørte låten, fordi at jeg synes det var så fengende og altså du blir nå bare i godt humør av det der. Så jeg må si at jeg elsker låten. Jeg tenker at kanskje ikke den vi skal sende til Rotterdam, men vi skal ha den i finalen. Jeg har lyst til å ha den i finalen, fordi at jeg har lyst til at så Karen der skal lage fest i finalen også, fordi at det er så fengende og artig, rett og slett. Ja, Anders var jo også inne på at han tror at dette her blir fenge nok til å gå til finalen, men så kom han på at vi har Stavanger-kameratene som er ganske likt. Så det kan jo bli spennende å se om folk vil ha to sånne typer låter i finalen. Ikke sant? Det var det vi syns om alt det der. Vi er spent på hva dere syns. Skriv gjerne i kommentarfeltet hvis du har noen andre meninger enn oss. Er du enig med oss? Synes du vi er helt på jorda? Eller helt på bygda? Bare si fra. Det gjør. Vi går videre til en låt som jeg synes det er kjempestas at få lov til å delta i Melodi Grand Prix akkurat i morgen. Og vi snakker selvfølgelig om Marianne Penta og Mikkel Gaup med Pages. Heidi, hva tenker du om det her? Jeg synes det er en bra låt. Her er det faktisk joiken som gjør hele låta. I seg selv er Pages en middels popsang. Men når du kommer til refrenget, og Mikkel begynner å joike, så tar den sangen en helt annen vending. Den kommer rett inn i sjela di, og refrenget fenger, både på grunn av refrenget i seg selv, men mest på grunn av joiken. Den hever låta med 20 hakk. Så det var en sånn låt som når jeg begynte å høre på den, så var jeg bare sånn, dette har man hørt før. Og så kommer du til refrenget, og så sitter du bare der. Wow! Så den gjorde seg når at du fikk refrenget, og du fikk hele sangen, og du satt igjen med en sånn godfølelse. Mm. Ja. Så ja, jeg synes det er en fin låt. Mm. Anita, er du enig med Heidi? Ja, det er jeg faktisk. Fordi... Faktisk? det var så rart. men det var nesten som jeg skulle sagt det selv, fordi da jeg hørte låta første gangen, så tenkte jeg, eller i starten, så var det sånn, ja, ok, men hva er dette? Altså, jeg synes den var litt anonym. Og så kom joikedelen, og så tenkte jeg, aha, skal vi få to joikelåter i finalen? Det er jo kjempespennende hvis vi får det. Men så synes jeg joiken her er mer suggererende enn på Keino sin låt. Den har på en måte en annen effekt. Så nå som jeg har hørt den noen ganger, så tenker jeg, ja, men dette her liker jeg. Men jeg savner kanskje et eller annet element i låta som løfter den enda mer. Altså jeg skulle kanskje hatt et annet melodisk løft. Men alt i alt en kjempebra låt. Og Marianne Penta er jo vidunderlig til å synge. Så det bra låt, rett og slett. Liker den. Kristian, er det en trønder glad joik? Ja, jeg kan egentlig bare ta en copy-paste på det Anita sa. Jeg er helt enig. Jeg synes vokalen til Marianne er helt fantastisk. Hun er jo en så stødig vokalist. Så jeg er helt enig i at joiken har på en måte en litt annen oppgave i den låta her. Jeg synes den er med på å skape et slags driv og virkelig får låta videre fremover på en veldig god måte. I Keynes' låt så blir jo joiken som en egen del av vokalen, mens her ligger den på en måte litt i bakgrunnen og skaper fundamentet da, for å få sangen fremover. Men jeg er enig i at den kunne ha gått av et melodisk løft da. For den er ikke helt, den mangler liksom den X-faktoren litt da. Men veldig glad i den låta. Den ble lagt det på spillelista mi.
Vi hadde jo intervju med Mikkel Kaup og Marianne Penta her forrige års, og da var det snakk om at de kanskje skulle ta med seg lassoen sin og liksom kaste den opp i taket og heise seg opp til dette gullpasset, så kanskje vi får et fysisk løft på scenen i morgen. Det blir veldig spennende å se. Knut Olav, hva synes du om Pages? Jeg synes den helt grei, han fin, altså jeg kan skrive under på den, så sier den fin, altså den, altså jeg synes jo joiken hever den jo, veldig synes jeg, den liksom, ligger sånn i bakgrunnen der, og men altså, ja den fin, men den berører meg ikke noe utover det på en måte, i men jeg skjønner jo det at her er det mange som kommer til å digge den låten. Det er jeg sikker på. Er du klar for enda en jøkelåt, André? Om jeg klar? Ja, jeg veldig klar. Lyden din, er det noe rart med? Er det noe rart med lyden min? Ja, jeg synes det var litt sånn vanskelig å høre deg, men det ble litt sånn ekstra... Hører du bedre nå? Ja, tror det. Prøv da. Jeg, bare, det var, ja. Jeg synes låten er veldig bra. Jeg la meg merke til Ole Wold sin reaction-video når han sa at dette var en biltema-versjon av Monument. Jeg synes kanskje det blir litt sånn der, det blir litt sånn der first prize, men samtidig synes jeg at first prize kan være veldig bra det også. Faktisk, jeg liker låten veldig godt, savner det lille ekstra på låten, spesielt mot slutten, at den tar det lille steget opp. Men jeg føler at det er en veldig bra låt. Det er den beste i denne semifinalen. Jeg kommer til å gjøre alt jeg kan for at den eller Stina Talling skal få valgkartet. Så det er en veldig fin låt, og jeg er veldig glad i den. Men den mangler noe for at den skal berede meg, og den når ikke opp til Keino på noe vis. Få vente med mobiliseringen til du ser om den faktisk får finaleplass, og kanskje ikke trenger et valgkart da. Ja. Jeg tar en titt i kommentarfeltet. Her er Bård aktivt med oss her. Bård fra, som er trønder, Kristian, som deg. Ja, det er bra man representerer. Ja. Nå skriver vi bygdetanten. Nå snakker vi da om landeveiens helter. Bygdetanten liker den. Det må være sånne trønderkjæringer som meg. Det. Selv om jeg bor i København, men kommer fra bygda da. Sangen er fin og feine fengende den. Men ikke til Eurovision, takk. Europa forstår ikke dette og har ikke noe sentimentalt kjærlighetsforhold til Staysman & Co. Og han har også sendt inn en god kommentar til Pages. Videoen deres er helt nydelig. Den løfter låta til den finnmarkske himmelen, selv om videoen visst nok er innspilt på Røros. Uten videoen blir det litt anonym, selv med flott joik, men hvis de kan lage sceneopplevelser som mindre musikkvideoen, så kan dette bli magisk. Og magisk var vel et nøkkelord jeg tok med meg ut fra intervjuet med Marianne og Mikkel. Det publiserer vi på Facebook-siden vår nå om en liten stund etter livestreamen, så følg med. En kjempekoselig prat på 3 kvarter med Mikkel og Marianne. Utrolig flott. Tone, Maria, Pages er nydelig. Den må gjerne nå finalen. 2 låter med joik i finalen. Er det da mer enn nok plass til? Så det er det dere syns. Og med det dere, så runder vi av Pages og går videre til neste låt. Og nå er jeg spent på å se hvor mye følelser som kommer i sving hos dere. Om dere er så lettrørte som meg. Eller om det bare er at jeg har fått en allergisk reaksjon mot fine stemmer. Anita, Kim og My Lonely Voice, var det noe som traff deg? Ja, jeg er jo balladebert, og jeg har jo gått og ventet på dette her nå en stund, for vi har så mange fine up-tempo-låter, og det er mye godt humør og sånn. Men så tenker jeg, altså, det melankolske siden av meg tenker, men hvor er hjertesmertelåta? Og her kom den. Og først så tenkte jeg, ja, nei, jeg vet ikke, men jo da, når vi kom liksom til slutten av låta, så tenkte jeg, den, der satt den. Da var det gåsud, da var det litt grinning. Hva mer trenger man? Jeg synes det er helt nydelig, og jeg gleder meg til å se det på scenen, og tenker at ja, dette er en god låt. Det trekkes jo sånn, paralleller ned til Arcade, som vant med Nederland for 2 år siden, og jo da, vi hører jo det, men trenger man lytte så nøye? Jeg tenker det er bare å nyte, for det er en god låt. God låt. Jeg gleder meg. I intervjuet med Kim så lovte han, eller han lovte ikke, men han snakket om hvordan sceneshowet han skulle bli. Så gå og ta en titt der hvis du er bekymret for at det skal bli likt som Arcade. Det tror nemlig ikke jeg. Ikke sant. Spennende. Kristian, hører du Arcade, eller hører du Kim? Jeg hører Kim. Jeg kan skjønne
på en måte de som drar paralleller mellom de to låtene, men jeg synes ikke det er så likt at man bør offre det en tanke heller. Det her er en låt som jeg synes står på stødige ben, helt alene, rett og slett. Jeg hørte jo på alle låtene her i bilen på tur til jobb på mandag, og da sto jeg jo i kø i en av sentrumsgatene i Trondheim, og så plutselig så kom jo modulasjonen i sangen her, og jeg satt på strigrein. Med hendene på rattet, rødt lys, ikke sant? Den bare stakk meg rett i hjertet og bare virkelig vridd kniven rundt. Jeg har også, jeg er jo en balladeberte, sånn som Anita. Så jeg har på en måte gått og ventet litt på den store, store stemmen med den fine, store balladen. Og normalt sett så har jeg følt at det på en måte har vært en låt som har gått til kvinnelige artister. Så jeg synes det er litt artig at den i år har gått til Kim, og det synes jeg var veldig passende. Kanskje en grei kontrast med tanke på at det var en ballade fra en dame som vant i fjor. Absolutt. Kjempebra. Jeg gleder meg til å se det her live, for jeg har jo fått med meg at han er ganske stødig live. Det er han så absolutt, og har jo mye erfaring med å stå live på TV og synge, så det kan nok gagne han godt i morgen. Knut Olav, satt du og ga alle rundt en fæl opplevelse om at det kanskje var en grusom mandag og gråt på vei til jobb på mandag, eller var det? nei, for det første så kom jeg såpass tidlig på jobb at jeg fikk med meg mens jeg satt på jobb, for å si det okay. Sånn. Nei, altså det der er ikke min musikk, dessverre. Nei, det jeg hører at det er veldig godt laget, jeg hører at det er veldig godt sunget, men for meg så blir det for monotont. Han tar seg veldig opp på slutten, det skal han ha. Men det blir... Altså, det her har ikke noe å gjøre med kvalitet, det har å gjøre med musikksmak, rett og slett. Og da synes jeg du sier det på en fin måte, for det er helt greit å ikke like en låt, fordi den ikke treffer, fordi det ikke er den smak og sjanger. Men du er jo ærlig med at du hører at det er godt laget, det er godt sunget, men vi treffer ikke deg. Og da er det helt lov. Vi er like gode venner for det, vi. André, har du hatt noen følelsesmessige reaksjoner på dette her? Eller hvordan, altså, jeg skulle tro at jeg var litt lokalpatriot i og med at han bor bare i nabokommunen sånn 20 minutter unna. Jeg har faktisk vært på to han er veldig flink vokalist. Jeg er på at jeg kan se som Knut Olav at låten er bra laget, og jeg vet at han kommer til å levere fantastisk live. Men den låten når ikke meg, og jeg som vanligst er glad i alt mulig, til og med en del ballader er jeg veldig glad i, men den når bare ikke meg på et eller annet vis. Så jeg er bare ærlig, så jeg har hørt på at det kan gi seg en god låt, men jeg har faktisk hørt mer på Ukraina sitt utslippende bidrag enn den der fra øyeblikken. Dessverre, altså, det er ikke helt min låt. Nei, det er lov det. Mens vi går runden videre, André, så er det fint hvis du sjekker lyden din, for det er noen utfordringer når du prater der, noen ustabile lyder. Takk. Heidi, har du grått? Har du ledd? Har du switchet videre? Hvordan var reaksjonen din på denne her? Ikke har jeg grått, ikke har jeg ledd, men jeg har holdt pusten. Ja, det er litt det... min reaksjon, sånn første gangen jeg hører en sånn låt, så blir det bare til at jeg bare... Og så glemmer jeg jo helt å puste, for det er så fantastisk. Det bare går rett i hjertet på meg, og det er bare hjertesmerte, og han har en sånn stemme som du tror så innmari på det han synger, for du kjenner smerten i stemmen hans. Det er sånn at det dirrer i hjertet, og du bare sitter der og bare føler alt sammen. Han føler alt i sangen på kroppen, og... Nei, det er årets ballade, det er som jeg sa, jeg er vel ikke akkurat som Anita og Christian en balladeberte, men jeg liker en god ballade. Og dette her er hanken av en god ballade, altså, og for en stemme. Så det blir sånn der du sitter og drømmer deg bort, du liksom, og så kjenner du bare, det sprer sånn, jeg får mer sånn varm følelse i brystkassa, og samtidig så bare kjenner du det at hjertet bare brister. Men jeg har ikke grått enda, men man skal ikke se bort ifra at det skjer på live, når han synger live. Nei, jeg fikk tårer i øynene, men det var først når jeg fikk det med ordentlig volym. For det er forskjell på hvordan man hører musikk, og når jeg hører sånne ørepropper fra mobilen, så er det kanskje ikke så bra. Når jeg satte det på anlegg og fikk liksom bassen, og det dirret i kroppen og sånn,
da var følelsen der med en gang. Så det gjelder å høre på med god lyd, dere. Volumen var ikke akkurat lavt I bilen min, nei. Berit har kommet med en kommentar til Pages, for jeg gikk nok litt fort videre her I stad. Hun mener at den har en sterkere joikedel enn Monument. Vil jo si at Monument joiking på First Price. Eurodansen blir for dominerende. Pages veldig fin, men versene kunne ha vært litt mindre anonyme. Så du ville kanskje sette for deg en sånn merged versjon du da, av Monument og Pages, kanskje? For å få den ultimate låta. Og så har vi Kim da, som nei, Bård, som med oss her. Kim, jeg tenkte snork første gang jeg hørte den, men så etter noen gangers gjennomhøring, nydelig. Minner som sagt før litt om Sveits 2020. Gjør den det? Det ikke noe jeg har hørt, men ja, kanskje det var en mannlig ballade det også. Men det ikke noe negativt, for det var en sterk ballade med en stor stemme. Det har Kim også. Håper på den I morgen. Vi trenger en smukk ballade I finalen. Her den. Og Tone Maria, blant alle uptempo-låtene vi har så langt I finalen, så hadde det vært veldig fint å sende My Lonely Voice til finalen. Det en veldig vakker ballade, og det jo faktisk et godt poeng, for vi begynner å få mye kruttønner og pyromaskiner som skal stå på scenen den 20. februar. Mm. Fint med en kontrast. Det det så absolutt. Og så vet vi jo fortsatt ikke hva som kommer neste uke. Kanskje det balladesemifinalen, hvor vi får fire ballader som skal konkurrere om å ta seg videre, for å sikre at vi... da var han ikke klar. Hvilken drøm! Men for et luksusproblem. Jeg kan garantere neste uke blir det ikke fire ballader. Jeg vet litt for mye om hva som skjer. Så beklager, det blir ikke fire ballader neste uke. Da. Okay, da. Men, kanskje noen. Vi får vente og se. Spennende. Så det som, faktisk... det som litt... ja. Unnskyld. Nei, jeg bare tenkte jeg skulle kaste inn en liten sånn på slutten. Det en fantastisk ballade med hjerte og smerte, og den handler ikke om korona. Og det fantastisk. Det bare 10 stjerner på grunn av det, liksom. Mm. Ja, nei, det er en deilig... Den der kjærlighetsfølelsen som man synger om, den kan vel alle relatere til, enten det skulle være et familiemedlem som har gått bort og klarer å... Liksom, den åpen nok til å tolke den, selv om det en kjærlighetslåt. Det synes jeg litt fint. I det hele tatt så vil jeg bare si det at av det som har vært I Eurovision-sesongen til nå, så har det heldigvis vært veldig lite koronarelaterte låter. Mm. Ja, det. Nå blir det ikke koronarelatert, det blir sirkusrelatert. Vi skal gå videre til Røyan og hennes låt Sirkus. Og jeg skikkelig spent, Christian. Du ser ut som en kar som kan trives på sirkus, du. Ja, ikke veldig glad når det dyr involvert, så jeg håper ikke du med seg... Nå dyr, det har jo vært noe hint om at slangen skal være med på scenen. Det vet jeg om jeg veldig fan av. Men det til side, det jo låta jeg skal bedømme her og nå. Jeg synes den skikkelig kul. Jeg synes hun har en rå attitude som litt sånn bakpå. Hun viser at her det hun som sjefen. Nå har du bare å høre på meg. Og det synes jeg litt stilig. Og den har en herlig bassrytme som følger gjennom hele låta, og jeg digger den. Rett og slett. Du blir med på Grand Prix-sirkus I morgen? Ja, det gjør jeg. Men jeg håper jo at det blir litt mer metaforisk betydning for ordet sirkus enn at hun drar frem et ordentlig sirkus på scenen, da. Jeg veldig spent på det, for hun hadde jo trapeser eller sånne sirkusfarver på neglene sine, så det ser ut som vi får sirkus I ordets rette forstand også. Mm. Så kanskje litt sånn som Oda Loves You I fjor, kan det nesten se ut som. Ikke sant. Men låta Circus av Royana, det passer jo kanskje litt likere til den estetikken, da. Jeg vet ikke. Det kan være. Det spørs helt hvordan du gjør det på scenen. Det nettopp det jeg tenker. Jeg spent. Men jeg gleder meg. Knut Olav, du glad I sirkus? Ja, den diggende låten der. Jeg synes det at jeg synes den skikkelig kul, altså. Den altså, den stemmen der, den bare, det finnes ikke maken. Det sånn stemme I noen låter jeg hørte I år. Og den der biten I melodien, den der, altså, det er så eggende og
godt altså, og i dag har jeg tenkt litt på det at nei, jeg hadde faktisk ikke hatt noe imot å sende den der som vår representant nedover, altså fordi at jeg tror det der er noe som kommer til å skille seg ut og ja, den er en av de aller beste låtene i år, for min del. Du har virkelig funnet deg en gladlatt du da i sirkus, eller circus som så heter. Ja, altså, det er jo litt synd at jeg har fått to sånne skikkelig knalllåter, jeg har fått en i samme semifinale, liksom. Så, men så da, hvis det er noen trekk sammen i morgen, så får du i hvert fall en i duell, finaleduell. Men konklusjonen er det at vi rådigger den låten her, altså. Herlig. André, vi prøver deg på nytt med en ny lyd, ser det ut som. Hva synes du om Circus? Jeg hører ingenting. Hallo, hallo, hallo. Jeg hører ingenting. Dere får bare beklage mens vi venter. Hører ikke noe nå heller. Det her har jo blitt standarden da, dere for i fjor og i år, at man sitter sånn og hei, og så begynner man å prate, og så er man, nei, du er på mute. Ja, veldig, ok, ta mute. Og så så det som man ga opp den testen her, så vi ser om det fungerer bedre nå. Nå er du faktisk på mute. Sånt. Nei. Jeg tenker at vi tar Anita og Heidi mens vi venter på André. Det kan hende at du kanskje bør gå inn og ut en tur, André, og se om det hjelper. Heidi, Circus. Er du klar? Nei. Nei. Jeg er vel faktisk ikke klar. Dette her er ikke låta for meg. Jeg synes det er et fantastisk beat i den, men nei, det er som personlig preferanse, nei. Og jeg vet i hvert fall nå utifra hva som ble sagt, hvis det dras med noen sånne ekle saker på scenen, så tror jeg kommer til å gjemme meg, ta en sånn pute-TV. Jeg har fått inntrykk av gjennom noen sosiale medier at hun skal ha med seg noe burlesk på scenen. Så det kan jo bli spennende. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror det. Ja. Og, så det kan jo bli sirkus, men det får vi se på. Mm. Jeg er ikke fan av denne låta. Nei. Da er jeg spent, for nå har dere to vært ganske samkjørte. Anita, hva synes du om sirkus? Nei. Jeg hadde holdt å ha med en av dere her i kveld, for dere er veldig fremskrittende. Nei, det er ikke helt min sjanger. Men hun har innmari kul stemme, det har hun. Og det er et kult driv i låta, og det er jo veldig annerledes enn både det meste som er med i år, og hva som har vært med tidligere. Så det synes jeg er et stort pluss at vi får en sånn sjanger som vi ikke kanskje er så vant til å få med. Og kanskje det vil åpne dører for andre lignende artister senere. Det synes jeg bare er gøy. Men nei, beklager. Det fenger meg ikke. Det er greit, men... Det er ikke den låta du og jeg setter på hvis vi er på fest sammen, for å si det sånn. Nei, det er ikke det. Da skal jeg sette den på trass. Ja, det gjør du nok. Ja, for vi har en sånn guttefest og jentefest, da, selv om vi ikke er noe bra i delen i bokser, så får vi gjøre det akkurat nå. Vi er ikke helt enig her. André, er du med oss nå? Nei, det er ingen lyd på deg, dessverre, altså. Vi kan ta en titt i kommentarfeltet så lenge, da. Nå ser vi om det kommer noe mer her. Vent da. Bård. Jeg kan dessverre ikke, jeg har veldig lyst, men jeg har ikke lov dessverre. Jeg beklager så mye. Circus, cool stemme, men alt for kalkulert og konstruert låt. Det blir Moulin Rouge musikkteateraktig for meg. Rett og slett ikke han i Eurovision, og det vet dere ekspertene innerst inne også. Selv om møringen rådiggeren. Og Tone Maria, her deler jeg nok Heidi og Anita sine meninger med sånne latter. Skal vi se om det er sant det igjen?
jeg lurer på, er det en grunn til det at det vil karen som liker en oppvind, og damene ikke liker en? Tja, nei, jeg vet ikke. Jeg liker den, jeg er dame, så... Ja, ja. Ja, nei, jeg vet ikke hva som kan være årsaken. André, skal vi høre da? Kanskje han den som snur på deg. Hører vi deg nå? Ja, jeg hører dere. Hører og du hører deg, ja. Velkommen tilbake. Det er jo sånn i dag et teknisk samfunn at jeg er så lei av alt det tekniske nå at av og til skulle ønske at vi gikk tilbake til penn og papir, rett og slett, men nei, låta, jeg har hørt den med et par, tre, fire ganger. Jeg har ikke hatt tid til å høre så mye mer på låtene. Veldig all-right låt. Jeg liker den sånn, jeg liker den overmiddels, men den nå er helt opp til meg, det gjør den nok ikke. Men det er en låt som er spennende, morsom. Jeg håper, er ikke den jeg håper går videre, men går den videre, så skal jeg absolutt være veldig fornøyd med det, uten fyll og støtte den, for det er en låt som jeg tror kan være fin tilskudd til finalen, for jeg har ikke akkurat den type låt der, så jeg tar den gjerne med til finalen, og synes at det er en morsom og god låt som jeg gjerne hører med på etterkant, men det er ikke, det mangler noe for å nå helt inn hos meg. Da var det litt sånn jentemening og litt sånn guttemening, det hadde ikke så mye å si likevel. Men kan jeg skyte inn en ting på det André sier her? Det kan du vel. For jeg har nemlig dratt litt paralleller mellom Røyan og Emmy. Og det er ikke låta eller noe sånt, men jeg føler på en måte kanskje at de prøver litt å oppnå samme stemning med låta eventuelt sceneshowet sitt. At de skal være en litt røff dame på scenen og vise at her er det jeg som er sjefen. For min del så føler jeg kanskje at Røyan klarer å gi meg det jeg føler Emmy kanskje ikke fikk helt det for min del i sin delfinale. Ja, jeg tror Røyan tar den hakket videre, som gjør at jeg blir fornøyd. Røyan kommer nok til å eie. Hun har attitude, så det holder. Så hun eier nok både scenen og green room og garderobe og bussholdeplass utenfor Håtre. Så det er... Men dere, vi har bikket en time allerede. Vi må dessverre rushe litt videre, for nå kommer vi til den låta som da er det nyeste tilskuddet til spillelistene i år. Atle Pettersen, World on Fire. Atle, hvis du nå ser på, så lønner det seg å logge av og ikke følge med lenger, hvis du var litt redd for tilbakemeldinger. Skal vi se, Knut Olav, hva synes du om Beat for Beat-programlederens første MGP-bidrag? Jo, overveiende bra, synes jeg. Igjen så vil jeg si det at jeg hører hvorfor den er direkte kvalifisert. Det er veldig proft laget, veldig proft produsert. Men så synes jeg det at det er en liten mismatch mellom vers og refreng. Refrenga er sitt som er kule. Mm. Og verset blir kanskje litt svak, men absolutt en veldig bra låt, altså. Det er jeg ikke i tvil om, og jeg tenker det at det er en låt som fortjener finaleplass. Mm. Så, ja, hvis jeg skal si på gammel skolekarakter, GT meget. Jeg fikk en sånn tanke nå, bare når jeg setter World on Fire, skulle jeg spørre, André, er du on fire? Og så følte jeg litt sånn, I feel that I'm on fire, bare litt sånn. Fra litt av en i fjor også. Men, ja. Ok. For å være ærlig, det er en god låt, men jeg forventer mer fra den. Jeg er ikke den som, jeg hater å være så negativ, men jeg skjønner ikke den hypen den låten har fått. Det er fin tilskudd, og jeg skjønner at den er den kvaliteten. At jeg hører at den er en bra låt, jeg skjønner at den er direkte kvalifisert. Men det er, jeg føler her også at det er en del ting som mangler for at den skal nå igjennom hos meg. Og selv om jeg på en måte skjønner at den er direkte kvalifisert, så på en måte så jeg skjønte det mer naturlig om det var for eksempel Jørn, som jeg kanskje føler hadde fortjent den plassen hakket mer. Men det er ikke en dårlig låt. Det er det ikke, og det er en av... Men jeg begynner å lure litt grann innimellom på de andre låtene som ikke har kommet med i Grand Prix i år. Hva slags kvalitet på de låtene det er i forhold til denne. Hvorfor akkurat denne ble valgt, men helt ok pluss. That's it. Ikke mer. Det er sånne spørsmål som er lov til å stille seg når man ikke nødvendigvis liker de direkte kvalifiserte låtene. Var det jo andre låter som du ville likt bedre, men så tenker kanskje NRK litt mer på hvermannsen.
Heidi, et veldig umiddelbart refreng, eller burde det ikke vært I finalen? Hvor du på tabellen? Jeg har ventet på denne her. Denne delfinalen her, så får vi både den balladen vi har ventet på, og den rene poplåta. Så dette ene her, jeg synes det fantastisk oppbygging mot det første refrenget. Og jeg må si det at jeg har hørt på den sangen nå ganske mange ganger I dag, og det faktisk en sang som kommer til å gå ekstremt mye på min spilleliste fremover, fordi at dette her var en fantastisk poplåt. Atle har en fantastisk stemme, og nei, tommel opp. To tommler opp faktisk, eller skal vi si 10.000 tommler opp? 10.000 tommler opp, det liker jeg! 10.000 tommler opp! Nei, jeg må si det at dette, jeg forstår hvorfor den direkte kvalifisert. Fordi at det en sånn god poplåt som setter seg I øret på veldig mange. Mens, sånn som André sier, han liker den ikke, og det jo helt greit. Det jo det som fint med Grand Prix. Men som jeg sier, 10.000 tommler opp til We're on Fire. Nei. World on Fire. Nå husker jeg ikke. World on Fire, unnskyld. Jeg har hørt så mange ganger på det at jeg glemt på hva han heter. Ja, Det helt lov. Anita, du on fire? Ja, det ikke langt unna, gitt. Nei. Rett og slett. Jeg tror vi bare sender Heidi og Anita hjem med dere, for de har liksom... Eller kanskje vi skulle ha sånn Heidi og Anitas diskusjonsforum, hvor vi bare glimrende enige hele tiden. Det nydelig. Glem alt om uenigheter. Vi enige. Love, peace, ja. Peace. Det ikke sant. Det blir ikke mye diskusjon da, I det diskusjonsforumet. Nei, det gjør det ikke. Nei, det forum. Ja, forum. Enighetsforum. Ikke sant. Nei, men jeg liker låta, ja. Jeg synes det en bra låt, og at refrenget sitter som en kule, det jo bare et stort pluss, for det gjentas jo veldig ofte. Og en god ting kan jo ikke sies for ofte, så da det bare å pøse på med gode refreng. Gleder meg veldig til å se henne på scenen, for han jo kjempeflink live også. Så dette her, ja, me like. You like. Christian, do you like? Ja, jeg kan ha sånn gjesteopptreden I det enighetsforumet på siden her. Det var enighetsforumet, ja. Ja. For hvis ikke så tror jeg skal ta ikke livestream og gå et annet sted med en gang. Nei, på akkurat den låta her så jeg enig. Jeg har ikke rukket hørt låta så mange ganger enda, men jeg tror den sitter mer og mer jo mer jeg hører den egentlig. Og det jo ingen tvil om at Atle en fantastisk stødig vokalist. Så det her tror jeg kommer til å bli kjempebra på scenen. Og det jo en fin poplåt. Så jeg helt enig, jeg skjønner at den her direkte. Vi ser om det noen kommentarer I kommentarfeltet. Kirsti, der verset til Atle svagt, der skrur han på skjermen. Bare vent og se, håper på bra kamerajobb. Ja, for han sa jo det I livestreamen her I kveld. Han har jo vært inne med moodboards midt på natta, og han har vært og detaljestyrt, og han har sett disse prøvene, og han skal ha det til å sitte. Så det blir fryktelig spennende å se om han kanskje får til disse kameravinklene og det lyset som vi har sittet og faktisk ventet litt på at skulle sitte perfekt på noen av opptredene. Berit, jeg enig at Jørn skulle vært direkte kvalifisert, men ikke på bekostning av Atle, som har årets beste låt hittil. Det mener Berit. Og kjære Bård, siste hilsen fra København går til Mandy. Veldig dyktig programleder du. Tusen takk! Tusen takk! Det litt sånn Det litt spennende hver gang man skal gjøre dette, for det mye å holde styr på, men jeg sitter pris på kommentaren din. Hjertelig, hjertelig, tusen takk. Og god, ja, ikke sant, panelet også, ikke minst. Og takk for at du alltid følger med oss, Bård. Det setter vi så utrolig stor pris på. Gleder meg allerede til neste livestream på mandag, der Bård sikkert kommer til å komme innom oss for å følge med på hva som skjer, når siste delfinale da skal vurderes. Og tenk dere, nå har vi en uke igjen med nye låter, og så vi da også I siste uka etter det. Nå, ja. Ja, jeg synes det veldig spennende, men jeg bare beit meg merke til I går, så så jeg Vivi Bloggs sin reaksjonvideo, og jeg tror rett og slett William begynner å bli litt lei Grand Prix og Eurovision, når han ikke ville høre ferdig låten eller noen ting.
Ja, jeg innrømte tidligere i dag at jeg kjenner litt på fatigen jeg også, men det handler mest om at jeg synes det veldig, veldig hyggelig å få lov til å prate med absolutt alle artistene og bli godt kjent med de i løpet av uka. Så vær så snill hvis dere følger med og interessert. Ta en titt på intervjuene vi har gjort med dem. Da sitter vi opp til en time med disse artistene og prater og blir godt kjent. Det er så koselig. Men nå, nå skal vi gjøre det vanskelig. Bortsett fra Atle, da, som selvfølgelig direkte kvalifisert. André, hvem går videre på lørdag? Og nå det ikke håper, men tror. Jeg tror Kim, men jeg håper selvfølgelig på Penta. Ikke håper, tror. Kim? Ja, det Kim. Jeg klarer bare å holde orden på en av gangen. Heidi. Jeg tror landeveien selter. Anita? Det er vanskelig, men jeg må bare velge en, da. Mm-hmm. Lurer på hvem, jeg, siden Heidi har sagt sin mening allerede. Ja, jeg lurer på om kanskje om gutta fra Kalkutta fra Landeveien Selter tar det hjem, altså. Ja. Må tenne. Halv knapp på dem. Greit. Kristian, hvem tror du går videre? Først og fremst så må jeg si det veldig artig å ha en delfinale der jeg liker alle fire låtene. Det første gangen i år. Jeg har på en måte vært den sure grinebiteren på siden her, de to forrige livestreamene. Så nå føler jeg endelig, nå er jeg full av positiv energi. Kim. Definitivt Kim. Og vi ser, nå er det Knut Olav som får avgjøre det hele. Nå har vi to på Kim og to på landeveiens, holdt jeg på å si, røvere, helter. Knut Olav, hvem går videre på lørdag, tror du? Nei, jeg tror at landeveiens helter røver med seg gullbilletten. Der har dere hva panelet vårt tror. Det blir veldig spennende. Jeg tror egentlig på veldig mange måter så blir dette her den jevneste, for her har du da samisk nasjonaldag med samisk sang og joik. Du har landeveiens helter med mange, mange, mange tusen fans i forskjellige miljøer, musikkmiljøer. Og du har Kim med den balladen som alle har ventet på. Og du har Royan med attituden som vi trenger på en Grand Prix-scene for å i hvert fall lage nok Grand Prix-sirkus. Så jeg tror dette her blir en spennende delfinale. Jeg gleder meg til å se hvordan resultatet blir. Og ikke minst så gleder jeg meg til vi skal snakke sammen igjen. Dere er et supert panel. Tusen takk for at dere ville være med på livestream. Bare hyggelig. Og hurra for oss! 10.000 likes! Yeah! Ha det! God helg! Ha det!